Grung. Spørsmål til sjøsikkerhetsministeren. Vi nærmer oss våren, og det betyr at båtsesongen også nærmer seg. Vi har lang kyst, vi er et kystbåtelskende folk. 900 000 har anskaffet seg i fritidsbåt. Og Stortinget var veldig tydelig i 2016, der vi etterlyste å få en plan sånn at vi får en nullvisjon på samme måte som vi har lykkes med vei. På baksiden av dette er at vi i fjor hadde 102 dødsfall, og hovedsakelig knyttet til bruk av småbåt. Så er vi kjent med at man har gjennomført, eller bedt Statens havarikommisjon om å gjennomføre en ny faktaundersøkelse, og så vidt vi har registrert, så kom den før jul. Så er det slik at vi kan forvente, president, at vi nå får før denne sesongen en skikkelig plan på nullvisjon i forhold til sikkerhet til sjøs, og ikke minst i forhold til fritidsbåter? Statsråd Røe Isaksen. President, som representanten vel antyder i hvert fall, så har vi varslet en egen melding til Stortinget om sjøsikkerhet. Det kommer til å dreie seg om både altså fritidsbåter, men også sjøsikkerhet for kommersielle skip. Jeg tør ikke å love eksakt når den kommer. Jeg kan si at det arbeidet er i gang. En av grunnene til at den ikke er blitt lagt frem før er jo nettopp fordi at vi har ønsket å vente på den informasjonen som vi har fått i disse dager for å få et bedre faktagrunnlag. Rett og slett fordi at hvis man skal ha tiltak som treffer, så må man også ha god informasjon om hva som er utfordringen. Og det er jo blant annet slik at veldig mange av drukningsulykkene som vi har, de skjer fra land. Det er ikke noe mindre alvorlig av den grunn, men det er likevel relevant. Det er også sånn at det er grunn til å se om redningsvestpåbudet som kom, om det har hatt noen effekt. Og så er det slik at vi skal vurdere en rekke nye tiltak på fritidsbåtsiden. Så skal vi forsøke å balansere ut av hensynet til sikkerhet og at det skal være trygt å ferdes på sjøen, med samtidig da den norske tradisjonen for at det er, ja, sjøen er åpen og den skal være for alle, og det skal være hyggelig og trivelig å være der. De to tingene henger jo selvfølgelig også sammen. Ja. Grom? President, takker for svaret, men når vi gikk av på, som regjering, så sendte vi ut et forslag og fikk veldig mange høringsinnspill. Så det er litt underlig at hvorfor det skal ta så lang tid på så viktig område, samtidig som vi registrerer at stadig flere kjøper dyre, svære båter, og at antall ulykker går opp. Og så, i hvert fall rød-grønt initiativ som fikk støtte fra resten av Stortinget, mente at det kunne kanskje være på sin plass å få på plass en midlertidig plan i regi av redningsselskapet før denne sommeren, hvis det viser seg at noen gang går inn i en båtsesong uten at vi har skikkelige tiltak. Så spørsmålet er, president, om man kunne se for seg at man i hvert fall i samme redningsselskapet kunne ha en kampanje knyttet opp mot å redusere, med det formålet å redusere ulykkene. Statsråd Røe Isaksen. President, grunnen til at meldingen ikke har kommet, har jeg jo, sa jeg jo noe med mitt første svar. Altså, det er rett og slett fordi at vi ønsker et godt faktagrunnlag og et gjennomarbeidet analyse av hvilke ulykker er det, hvorfor skjer de, hva er utviklingen over tid som er bedre enn i dag. Og så er det sånn, president, at en type kampanje som redningsselskapet kan ha, er jeg veldig positiv til. Redningsselskapet har også fått noen midler over statsbudsjettet til å kunne lage det sammen med andre viktige aktører, rett og slett fordi at holdningsskapende arbeid er viktig. Men så er det sånn, president, at vi bare minner om til virkelighetsbeskrivelsen at det er jo ikke slik at vi ikke har noen regler å forholde oss til. Snarere så var jo en av de store debattene i denne sal var nettopp redningsvestpåbudet, som er en ny stor regel, kontroversielt, omdiskutert, men som nå er i effekt. Så man må jo ikke glemme også å vurdere de tiltakene som faktisk er innført, og ikke bare se hen mot stadig nye tiltak. Men jeg er enig i at det er for eksempel flere raske båter nå enn tidligere, er grunn til å se på om vi skal gjøre mer.